vi tar det etterpå. Hvordan er det annerledes nå enn sist? Åh, det er det jeg som takker feil vei. Upsi! Jeg har forandret på den. Ok. Så det skal være som sånn skal være nå? Okay. Ja. Jeg tror på deg selv, Camille. Jeg tror på deg selv. Hvis du går, Gjæring. Tro på deg selv. Ja, du tror på deg selv. Du klarer dette igjen. Jeg liker blå kaniner. Blå kaniner? Jeg synes blå kaniner er fine. Det er jo blå. Er det blå? Ja. Åh, sånn blå. Fargen er blå. Åh, nå er det mange enig for meg. Jeg får lov å... En kanin som er helt blå. Jeg liker veldig godt fargen på Sofie også. Hun er vel... Hudfarge? Blå eller vilt, Isabella? Hun er litt hudfag inni, sånn at jeg sjekket. Andre korrigering. Hun vil Isabella ut der. Er du der? Wow, nydelig. Sikker på hun ikke vilt, Isabella. Hvor er hun fra? Jeg har kjøpt hos henne, og så har jeg hentet seg til Sofie. Ja, da er Isabella ut der. Da er hun fra.